Esso er 90 år. Å, jeg ser. Kanskje henne blomstret, men... Du hører jo ikke etter, du. Jeg sa at Esso, de er 90 år. Å, ser du det? Ja, ja. Det får vel markere det med å sette opp en bensinpump i Huskerud, da, kanskje. Eller kanskje de kunne smøre halsen på han der ruste. Å, nei, ikke tull, da. Du Esso ja. Markerer jubileum med en rekke 90-tilbud. Ser du det? Aktuelle produkter til en meget hyggelig pris. Å, jøss. Mm. Kom igjen, og finn fram den helt store baggen. Du vet, med de tilbudene Esso har til hverdags, så tør jeg ikke tenke på jubileumsprisene. Skal jeg ta med lommeboka? Ja, for ordens skyld. Agnes, skal vi overraske mor et besøk? Å ja, det hadde vært koselig. Ja, hvis hun ikke har alt for mye å gjøre på gården også. Det tror jeg faktisk at hun har. Ja, ja, men det kan vi være med å ta i et tak, vi jo. Tak, ja. Ja, der sa du noe. Du, var det ikke du som skulle fikse takrennene i dag, du? Så dumt, da får vi ikke reise deg likevel, da. Ja, men du, takrennene går ingen steder enn. Jeg tar den i morgen. Ja, er du klar til å dra? Ja, da bevares. Du husk hva som skjedde forrige gang vi var der. Mm. Den mila med gårdsvei full av pukk og tælehøl tok og knekket på alt som et dekk. Da var du sint, da. Ja, ja, det er ikke noe fare nå, Agnes. Du, jeg har lagt om til Esso Stålradio. Har du det? Ja, for der er du utvidet garanti mot nesten alt mulig. Fabrikasjonsfeil, spiss i gjenstander i veien, høl, piggtråd, alt. Ok, du vinner, Bartol. Vi drar. Yeah.
It's raining again. I know my love's at an end. I know it's raining again. Too bad I'm losing a friend. Whoa-ho. Sagt. Det er ikke noe å diskutere. Jeg kjører. Kvinnfolk og bil har ingenting med hverandre å gjøre. Hør på det, da. Jeg går rundt den andre døren, så skal jeg låse opp her. Ja, men skynd deg litt, og det er så kaldt. Jeg vil ikke mas. Hva er det å somle med, da? Finner du ikke nøklene? Jo da. Er det låsen bare frosset nå, da? Jeg tenker at det er det. Ja, se her. Prøv med SO låsspray. Hva? Har du det? Det har jeg vel. Rett fra SO-butikk. SO-produkter i enhver knipe. Ville du kjøre, sa du? Jag trivs bäst i öppna landskap. Nära havet vill jag bo. Några månader om året, så att själen kan få ro. Jag trivs bäst i öppna landskap, där vindarna får fart, där lärkorna står högt i sky och sjunger underbart. Där bränner jag mitt brännvin själv och kryddar med johannesört och dricker det med välbehag till sill och hembakt vört. Jag trivs bäst i öppna landskap, nära trivs bäst i fred och frihet för både kropp och själ. Ingen kommer i min närhet som stänger in och skäl. Jag trivs bäst när dagen bräcker, när fälten fylls av ljus, när tuppar gal på avstånd, när det hela
närmsta hus. Men ändå så pass nära att en tyst och stilla natt, när man sitter under stjärnorna, kan höra festens skratt. Jag trivs bäst i fred och frihet. Jag trivs bäst när havet svallar och måsarna ger skri, när stranden fylls av snäckskal med härsmusik uti, när det klara och det enkla får råda som det vill, när jag är jag och nej är nej och tvivlet tiger still, då binder jag en krans av löv och lägger den vid närmsta sten, där runor restats för vår skull någon gång för länge sen. Jag trivs bäst när trivs bäst i öppna landskap, nära havet vill jag. Och du store mig för en hygglig betjening det har hos Esso. Nå da du var inne i Esso-butikken, ja. Og jeg så det nok. En av ekspedrisene kom bort og kysset deg. Det der, det hadde jeg tenkt å forklare. Ja, ikke nødvendig i det hele tatt. Og du var hyggelig, men for en suris da. Ja, det var det altså at den dama jobber ikke hos Esso. Hva? Nei, det en mann som jobber der. Hva? Ja, dama tok feil, skjønner du, av meg og en annen. Jaså, tok feil. Er det sånn du driver? Nei, hvor skal du ha? Inn til Esso-mannen, snakke med han på kroppsspråk. Og nå skal du få se på service. Esso svikter aldri. All right, men du, ta med deg pose potetgull før han hiver deg ut da. Let me love and steal. I have danced inside your eyes. How can I be real? Do you really want to hurt?
Du, kan du hjelpe meg litt? Ja. Du skjønner at jeg med I en sånn rebuskonkurranse for biler. Oh, og så har jeg fått en oppgave, og den sånn. Hvem har laget den sangen her? Tåle slit og tåle slutt og tåle frost og varme. Og det, jo, det er oh, ja, den jeg vet det. Ja, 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 men si det da. Ja, jeg vet det, man må bare fortenke litt. Ja. Altså, tåle slit og tåle slutt og tåle slutt og tåle slutt. Oh, jo, det Esso. Hva? Esso? Ja. Esso? Ja. Det sangen til Esso, motorolje S, kallstartoljen. Den tåler slit og tåler slutt og tåler frost og varme. Slike oljer, det vil gamle biler ha. Tjohei! Åh, nei, det var virkelig imponerende. Åh, takk for, takk, ingen årsak. Ja, det var fantastisk, takk for hjelpen. En kanda sine klassikere. Må jeg få lov å gratulere, frøken Evensen? I dag det nemlig 50. Gangen de kommer for sent på kontoret. Uff, ja, jeg så lei for det, altså, men det var ikke mulig å få startet som vanlig. Jeg vet snart ikke hva jeg skal gjøre, jeg. Nei, men det vet jeg, frøken Evensen. Se her, vær så god, en gave fra firma. Til meg? Ja, men hvorfor det da? Jubileum, jo. Jubileum. Jubileum? 50 ganger for sent. Åh. Nei, nei, så spennende da. Åh, nei, men Voltpack HD startbatteri fra Esso. Akkurat. Så nå skulle vel være spart for flere jubileer, tenker jeg.
dette lys ledet meg dit du var. Hånd i hånd, et bånd imellom oss. Fra nå er du alt jeg. Music man, melodies are fun.
Du, jeg sitter her og tenker på at det er enkelte som holder seg utrolig godt, da. Yes. Ja, se på han Gerhardsen. Ja. Og så Håkon Lie, da. Ja, og så kongen vår, han Olav. Ja, det er helt ufattelig. Han blir 80, han jo. Esso er 90, de. Esso? Her sitter jeg og snakker om landets store gutter, og så kommer du med Esso? Ja, tenk hva Esso har hatt å si for energiutviklingen i de siste 90 årene, da. Ja, tenk litt på det. Hå? Esso, 90 år, og like sprek. Ja, når du nevner det, så er det litt rart, for jeg var innom en Esso-stasjon, og der sto det at det var 90 år, og jeg kunne nesten ha banna på, jeg, at det var nymalt der. Nei, men ikke tull, da. Hva, tull? Jeg vil ikke kjøre nå, jeg. Jo, du skal. Nei, jeg vil ikke. Det er så leit å kjøre på vinterføre, så. Så da kan du vel få lov til å slippe det. Nei, sånn tøys, da. Ja, men du, sett deg inn. Det er ikke farlig å kjøre på vinterføre så lenge gummiblandingen i slitebanen er riktig, og det er riktig antall pigger i forhold til mønstrets gripeevne. Nei, sier jeg. Jeg vil ikke. Det er farlig. Og i hvert fall så kan det være farlig. Ja, men vi kjører jo med Esso stålradial vinter, de pyse. Åh, gjør vi det? Hvorfor sa du ikke det med en gang, da?
Hopp inn, jenta mi, så drar vi. Her skal du få se gutten som gjennomfører en behagelig og sikker kjøretur på Holka med Esso Stålradial Vinter. Tjo! Ja, men hyggelig å snakke med deg, du. Jo, takk for det. Du, men jeg må stikke. Hå? Ja, du, jeg er nødt til å hente gubben på jobben, skjønner du, før han får brukt av pengene. Hå? Han får lønning i dag, skjønner du. Åh. Du,
Drikker du penger da, før han kommer hjem? Han, nei, han kjøper en bort til Esso-butikken, han. Ja, men da det vel ikke noe rart, så mange fristende tilbud som det her. Fristende tilbud, ja. Men det jo grenser på hvor mange par sokker du kan slite ut i måneden, eller hvor mye brus og potetgull du kan få i deg, eller hvor mange dekk du kan slite ut, og hvor mye frostveske du kan fylle på. Ja. Du, apropos det, ja. Du skulle vel ikke ha brukt for 12 par solbriller og 20 liter med smørolje, vel? Treningen på ISO-stasjonen er virkelig service-minded, altså. Ja, det Du skulle nesten tro de hadde gått på SAS-kurs.
Mener du det sekskurset for flyverdiner? Nei, det ikke det da, skjønner du. Jeg synes jeg ser gutta ned hos det, så jeg fly rundt i smøregrava og vrikke på stumpen. Kjære Jan Abrahamsen. Hold opp, da. Skal du være full tank av vennen min? Nei. Eller 5 liter spiller med sånn kyss på kinna? Nei, du er ikke riktig, du er ikke riktig. Ja, men du hører her, da. Service i våre dager, det betyr hygge og kroppsspråk. Ja, yes, ja. Og, ja, det er gjerne. Oljeskift og flat tango. Nei. Da er det vel ikke med dem legger om til sommerhjul i dempet belysning, det vel da? Nei, du er håpløs, altså. Du er håpløs. Du vet jo ingenting om service og kroppsspråk, du, eller? Hva? Jeg som har vært utkastet roserenn i 20 år! Nei, hold opp! Hva er det vi skulle nå, da? Hva? Er det ikke det reklameinnslaget med Ståleradio? Jo, men hvis jeg bare fant manuset mitt, så... Du, dette, hva er det? Ja, skal vi se. 2 skumma, 1 knep, 1/2 kilo. Nei, da, det er ikke den. Ja, men den lappen som du tørka bordet mest av? Nei, det var forrige reklameinnslag, det. Hva er det, ja? Nei, jeg tror vi hopper over hele greia. Ja. S og Ståleradio, de er så gode at de taler for seg selv. Hør her! Superdekk til riktig pris. Esso Stålradial, både sommer og vinter. Du finner meg i 400 utsalg over hele landet. Takk for nå. Hei, hei.
Visste de at Esso har en dekkjede på 400 forhandlere over hele landet? Visste de at Esso, og bare Esso, er i stand til å gi bruksgaranti på dekk? Visste de også at uansett hvor i landet de har kjøpt dekket, kan de bare henvende dem til nærmeste Esso-stasjon hvis det er noe? Der får de all den hjelp de trenger. De visste det, ja. Da vet de kanskje også at det spiller liten rolle hvor uhell er ute. De visste det også. Hørte dere det? Han sa at det spiller ingen rolle, for til nærmeste Esso-stasjon er det aldri langt å gå.